Dawa på norsk. Generelle spørsmål og svar om islam. Nummer 1. Hva er forskjellen mellom ordene islam, islamsk, muslim og araber? Islam er navnet på en religion, da kristendom og jødedommen er navn på religioner. Det arabiske ordet islam er basert på roten salm, som betyr fred eller overgivelse til Gud. Å kombinere begge oversettelsene resulterer i den kombinerte betydningen fredens tilstand gjennom å følge Guds veiledning. Islamsk er et adjektiv som modifiserer et ikke-menneskelig substantiv, som for eksempel islamsk kunst, islamsk arkitektur, islamsk tro osv. Dette uttrykket skal ikke brukes til å referere til en person. En tilhenger av islam kalles en muslim, eller en som er i en tilstand av fred ved å følge Guds veiledning. Mens begrepet araber tidligere har blitt brukt for å referere til medlemmer av en semittisk etnisk gruppe fra den arabiske halvøy, refererer i dag ordet araber til mennesker fra arabisktalende land. De fleste av dem er i Midtøsten og Nord-Afrika. Begrepet araber ble historisk brukt for å beskrive en innbygger på den arabiske halvøy. I dag brukes arabisk som adjektiv for å beskrive et ikke-menneskelig substantiv. For eksempel arabisk kaffe. Den skal ikke brukes til å referere til mennesker. Nummer 2. Hva lærer islam? Islams primære budskap, slik det forstås av det overveldende flertallet av muslimer, er fortsettelsen av den abrahamske monoteistiske tradisjonens tro på en Gud. De 3 viktigste dimensjonene av islam inkluderer tro, rituell praksis og innsatsen for å forbedre ens karakter og handlinger. Det er 6 hovedoppfatninger om islam og 5 sentrale praksiser som blir referert til som de 5 søylene. Den siste dimensjonen av islam fokuserer på dyrking av utmerket moralsk karakter til bedre seg selv og verden rundt seg selv. Den lærer et sett med verdier som fremmer liv, frihet, likhet og rettferdighet. Noen av disse verdiene inkluderer respekt for jorden og alle skapninger, omsorg og medfølelse for de som er mindre heldige, viktigheten av å søke kunnskap, ærlighet og sannferdighet i ord og gjerning, arbeide kontinuerlig med å forbedre seg selv og verden. Nummer 3. Hva er muslimers viktigste tro? De 6 viktigste troene på islam, slik det forstås av flertallet av sunnimuslimer er tro på Gud, tro på engler, tro på Guds profeter, budbringere, tro på Guds åpenbaringer i form av hellige skrifter gitt til sendebudene, tro på etterlivet som følger dagen for dommen som folk vil bli holdt ansvarlig for sine handlinger, og kompensert i samsvar med det etterlivet, og tro på Guds guddommelige vilje og hans kunnskap om hva som skjer i verden. Nummer 4. Hvordan praktiserer muslimer sin tro? Muslimer praktiserer sin tro på mange forskjellige måter, men de viktigste praksisene for både sunnimuslimer og shia-muslimer er kjent som de 5 søylene som inkluderer troens yrke, nemlig at det bare er én Gud, og at Muhammad sallallahu alaihi wasallam er Guds sendebud. De 5 daglige bønnene, gi årlig donasjon til veldedighet på 2,5% av ens overskuddsformue, faste i ramadan-måneden, og ta pilegrimsreisen til Mekka en gang i livet hvis man er mentalt, fysisk og økonomisk i stand til det. Nummer 5. Hva er grunnleggende kilder til islamsk tro og praksis? De viktigste kunnskapskildene om islam er Koranen, som muslimer mener er det guddommelige avslørt Guds ord, og Sunnah, som refererer til eksempelet eller prejudikatet til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det vil si det han sa, gjorde, godkjente, ikke godkjente, forsaket, beordret eller tillatt å skje. Mye av det som er kjent som Sunnah er fra samling av ordtak eller rapporter kjent som ahadid, eller profetisk tradisjon. Ahadid beskriver handlinger fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam eller handlinger som hans følgesvenner tilskrev hans lære. Ahadid utdyper også og gir kontekst til Koranen. Selv om både sunnier og shiaer ærer og respekterer etterkommerne etter profeten Muhammed, er det mange shiaer som anser kjennelsen til de 12 imamene som en primær kilde, som har en status som ligner den for de nevnte kilder. Andre kilder kan eksistere for forskjellige muslimske sekter.
I tillegg til disse primære kildene har muslimer også tradisjonelt vært avhengig av følgende tilleggskilder. Vitenskapelig konsensus, det vil si at avtalen fra kunnskapsrike forskere om et bestemt spørsmål, og analogisk resonnement, det vil si anvendelse av prinsipper eller lover, avledet fra Koranen og Sunna på lignende situasjoner som ikke er eksplisitt adressert av dem. Den levde opplevelsen av islam, som naturlig varierer mye, ikke bare i forskjellige kulturer, men også mellom forskjellige individer, påvirker og bestemmer også en muslims forståelse og praksis av islam. Nummer 6. Hvorfor lider noen mennesker så mye i dette livet, spesielt de uskyldige, for eksempel barn? Dette er en utfordrende sak for alle religioner som forsyner en tro på en Gud, som på en gang er allmektig og velvillig. Vi tror at Gud prøver mennesker på forskjellige måter, både gjennom motgang og letthet. Selv om årsaken til lidelse ikke alltid er tydelig, er måten en reagerer på vanskeligheter en test av deres moralske fiber. Å svare på motgang med tålmodighet og styrke er en dyd som vi tror en stor belønning er lovet i dette livet og livet etter livet. I tillegg kan det være et sølvfor under alle vanskeligheter. For eksempel får store katastrofer ofte frem det beste hos mennesker, og inspirerer dem til å utføre bemerkelsesverdige handlinger når de reagerer på sin egen eller en annens vanskeligheter med medfølelse og mot og hjelper de som er i nød. Muslimer trøster også med troen på at livet ikke ender etter døden. Nummer 7. Guds kjærlighet til menneskeheten er et sentralt tema i mange religioner. Er det lignende læresetninger i islam? Vi tror at Guds kjærlighet til menneskeheten virkelig er sentral i vår tro. Koranen nevner Guds medfølelse og barmhjertighet 192 ganger, i motsetning til Guds vrede, som er bare nevnt 17 ganger. To av Guds viktigste attributter er medlidenhet og barmhjertige. Begge disse navnene betegner Guds kjærlighet og omsorg for all skapelse. Dette er de to oftest nevnte navnene av Gud, siden alle bortsett fra et av de 114 kapitlene i Koranen begynner med i Guds navn, den barmhjertige, den nåderike. Koranen siterer 99 forskjellige navn eller attributter av Gud, hvorav mange også fremhever disse egenskapene inkludert: den kjærlige, den som gir, den tilgivende og den snille. Nummer 8. Hva tror muslimer om engler? Engler nevnes mange ganger i Koranen og ahadith, profetisk ordtak. I motsetning til mennesker blir engler beskrevet som vesener som overholder Guds bud uten å mislykkes, av natur og er tildelt bestemte plikter. To av de mest fremtredende engler som blir nevnt med navn i Koranen er Gabriel, Jibril og Mikael. Gabriel er åpenbaringens engel, og Mikael er engelen med ansvar for regn og jordens planteliv. Nummer 9. Hva sier islam om Satan? Satan, shaitan på arabisk, antas å være en tredje type skapelse, i tillegg til mennesker og engler, kjent som en djinn. Mennesker sies å være laget av leire, engler fra lis og djinn fra ild. Mens Koranen lærer at noen djinn er gode og underkaster seg Gud, hender det at andre, for eksempel Iblis eller shaitan, Satan, prøver å friste folk til å gjøre ondt, i likhet med troen på Satan i tradisjonell kristen teologi. Nummer 10. Hvordan sammenligner historiene til profetene i islam med historiene i kristendom og jødedom? Det avhenger av hvilken profet vi snakker om. I mange tilfeller er historiene til profetene i Koranen lik historiene i Bibelen. Noen eksempler inkluderer historien om Noah og hans ark, historien om Abraham og Sara og fødselen av sønnen Isak, som også regnes som en profet i Koranen, historien om Jakob og hans 12 sønner, inkludert Josef, som også regnes som en profet i Koranen, og den mest omtalte profeten i Koranen, Moses, og historien om hans oppdrag i Egypt for å redde sitt folk. Noen av de største forskjellene mellom den bibelske beretningen om noen av disse profetene og Koranen stammer fra det faktum at Koranen mener at alle profeter var immun mot store synder. Historiene om profeten Jesus ligger nær Bibelen i beskrivelsene av hans jomfruelige fødsel og mirakler, men avviker sterkt i beretningen om Jesus guddommelighet og hans korsfestelse. Koranen uttaler at Jesus bare var en mann,
ikke guddommelig, og at Jesus før korsfestelsen ble ført opp til himmelen og erstattet av en person som lignet på ham. Med dette så takker jeg for meg til videre. Wa akhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin.